alle sammen. Jeg heter Silje. Nå er jeg og Guro og alle andre spillere på spillertur til Utsira, som dere sikkert har fått med dere. Vi koser oss kjempemasse, og vi skal snart spise. Ja. Og hvis dere vil, så kan dere ende med en Snapchat. Fordi jeg trenger venner, sant? Jeg heter Silje Prinsessa 1 i ett ord. Tusen takk! Dere får se mer av meg enn av dagen, selvfølgelig. Jeg er glad i deg, Guro! Men ikke le på bålet. Skal ikke vi ha le på bålet? Å ja, det er noe.